Herren være vi tikkun. Latum okkum öll bia. Alvalte god himmelske fægir, som ikke brøyting etla omskiftingar skudgi tja. Vær tøkkun tær fyrir nage iver nage, som to i taimon undanfarn og tøyenon heve sunt okkon og fetrum okkara. Og vær biom til fyrir djev okkom sinter okkara, fyrir Jesu Krist skuld, og gjør navn tøtt urme til frelse og til styrke tja folk okkara, henda veteren som vi nå liva og oppleva, og Jesu forgåndelig høyme. Og gjev okkon, om Jesu are okkara tøyme skulle komme, ta sælet for inn i et himmelska rujt, fyrir øynbarna son til Jesus Krist, som vidt her liver og rævor i øynløyka høyla var antans og en sannur god altor og æver atlar. Vi skulle her, i det vi gjør fjerna til Flemming, lesa 121. Davids salm alit av god, og ljav årene såleis og Jesu navn. Eie mine hevje til fjallana oppkveane kjemur mun hjelp. Hjelp mun fra Herren og kjemur skapara himmels og gjerrar. Han vil ikke leta fautun snava, vaktare tun vil ikke sova. Nei, ikke blundar og ikke svevur værmever Israels. Herren vaktare tun, Herren tun verndarskudse vid tuna høgru hånd. Dagen skal solen stinka til etlom notten av mannen. Fra ötlun idlun skal Herren til væra, han tuna sal skal væra, tun utgeng og inngeng skal Herren væra nu og atlar æver. Amen.
Nøye være vi okkon og frigjør fra gode fægjernon og Herrenon Jesus Krist. Så og i sorgar dele, til voit mer ytla vi, ur høa himna sæle, han vil mer voita li. Såleis sungu vi nu, og i vekra salmenon mer halta Herrans hendur. Her vi få at vita at hvordan vujtjer og venter vi alltid omfevd av Guds kærløyka. Sjålt deleren gjør dimmer, etla miskur fjeller strender. Salmeren byr okkon hitja upp alt ditt loa og til som nyer vil dreia. Alltid og alla stedene vi innanfyrir og under Guds kærløyka. Det og i naturen av rujtje stevna vi nu fram mot ljósenon, varenon og luivenon. Og vi halta og vi hevast alt som mengt takka fyrir. Og en dag som det røyna var og vetur dist med vi tia til å være sol og til å være regn og til å være alt møvelet, men ljóset skal sikra. Til òsne en sovernan det at vi òsne her i Vesterkirkene og minnast og sier tøyk for Flemming. Flemming Vistrup, som nå sjuk og mester og tau, brottliga vær tidsen bort. Vi sier tøyk for til han vær og i sønner familie, batna og unglinga arene i Danmark, øyna tøy i Grønlandet, og nå mange arene her i havnene, her han og Gorun setter bygg. Vi sier tøyk for til han vær av sønnen arbeidsplass, mest og tøyene i Mjørskadale. Vi sier tøyk for til han vær i Vinarhåpe, mellom starfsfellavar og viner og i gamne og olvara. Gode djevende hånden øyna sæla kvult og okkon ötlun etter strøy og strev her øyna gledelige opprøsning. Vi skulle i det kikka ned i Jobbsbok, er det sagt såløsner, og i 19. kapitlen om ørenden om 25, men jeg vet at løsnare min liver iver doste skal målsmæver standa opp. Av danskon gjør det, då jeg vet at min genløsa lever, til sist skal han stå frem på jorden. Jeg vet til for visst at alt okkar liv en gløyma vi god, en gløyma vi tilværende og livsens torgrøtt og spurningar. Vi kunne òsne sia til at han hatt at öll even strøy vi livet. Tog at god og i hova hins tryggvante livet kjolt. Altså gjerne vi våre born i heim hever god og anden være en pastor av tilvær i okkara. Godt at tala vi han, bia til hansara og i dagsens svarta og møye om et mest gerandeslige. Ikke menneskjanslitt honom og vi kommande minst til og en gammal lærarmunn av universiteten sier fra. Lad okkon òsne minna okkon av til sikning som vi da var finnes i løyvene, til gaver som man nu vil give okkon til lands, medan vi øya møveløykan gjør okkon galtande. Høyast dette,
Så gløymast vit vi god, og okkon sjálve, medan løyve legger fyrir okkon oppgaver at løysa, steinar a bera, og knutar at løysa opp. Vi har ivalest, vi har ivast, vi har vært ill, vi har vært at missa anlite, og vi har helst mengan lige sjauarfatle av okkur. Men det god som heldur utan det høyla. Ta vi så gauteka til, blir alt negg innihaldsrykare. Tog skulle vi òsne bia god at han gjever okkon eio at sutja vi og øyro at høyra vi. At vi få neka av Jesusar, eller Jesusar egenløykan her vi støtt og i løyvene. Troaren eio og øyro. Let okkon gjera til okkara bøn at vi sutja medmenneske og høyra medmenneske vi Jesus. Løyve og ljøse Guds. Han løyvsens høvundur, vorsens høvundur, endamal løyvsens og djevur til meining. God gjer i okkon her vois og rønslun rykare, etla som eit uslengs skald sier. Og ta omsett i etta såløsnar. Fatle til David Stefansson som sier nega såløsnar. Fatle til fauta og fevne løvsens tre. Vi indre eion munnen under heve se. Til støyrer varsens velte og verntar kvarja raus. Fra tøynon ostar elte fa atler heimar ljós. Teta ljós iver tilverena. Og det som vi her og fylgja Flemming. Flemming som det vært til kvultarboren. Han var født i Danmark i lille Værløse av Norrur Sjælande den 20. juni i 1986. Sonur Båtel og Erling Vistrup og var tar tvær brøver Bjarne og Flemming. Men han var bad, det vil si ta han var så løsner de 8-9 år gammal, ta flotte familjen til Grønlands til bygdena Nassak. Her foreldrene hadde finnet arbeid til KGH, den kongelige grønlandske handel. Her var de fra 35 til 26, og henda togjen sette seg fast i minne. Og hei han hetta som det søtte mengan av årene i Grønland. De flottet nå atter til Danmarkar. Herr Flemming helt avfram skolan og får i realskolan. Etter dette så får han kjøtt at utbyggva seg innan militæret, og det var så løsner at han kom til Førjar i 78 og til nevnte den 16. oktober. Han måtte drikva en arbeidssted i Mjørskadale og her oppe. Og da virksomhet her oppe var nedlagt, fikk han arbeid av MRCC her i havnen. Som utbyggven teknikere, radioteknikere, så la de tekniske sera vel fire. Og selte han og sette opp nekvar paraboler, valgte reparasjoner var i øysen. Og for lenka og drikva tjenest i Mjørskadale og i militæren og annars, så var han tverrferner høyre over et la samtur vi tjenest medalje. Flemming hei øysen i ånder ahoa mal. Hun domte vel at fotografera i Guds natur, at taka ljøsbøyler, og så var det flåpølteren vi flere i Gundadale.
er fiska åll og krabba, og i Sandi og inn i Kaldbak, saman vi vinen. Og stauran tøytning i gerandestenen og fruytøy hadde vinene som var mennesker, og jeg vil nevna Paul og Høyna, og jeg opplevde naturene saman vi honom. Flemming møtte Gorun og bøttene teier Mortan og Louis. Og væran taimen en gauer mevor og pape, løvsklever og tålen. Vi taimen dom til å nøysene ferast og oppleva. Nu var Flemming viknaver. Sjukan var stedfest, fyrir nu 11 åren søgjane, men det var livs mot, og det er det som er det viktigaste av tjokken. Ingen kjenner dagen før solen går ned. Ingen kjenner dagen før solen går ned. Så løsner synger vi til en gamle domskån gjerder for salmen. Og han verleika at ingen kjenner dagen før solen går ned. Nøyast vid menneske er at fyrirøyka okken til, og fyrirhalt okken til. Herren trøste tikkun som er væra og i sakne. Gorun, Morten, Louis og Bjarne og Dine i Danmark. Elen, familie og viner annars. Men styrke Herren okken allra mest, og i vaunen inn i kristne opprøst og evet loiva evsta degi. Her alle loter nutjer, òsne vit, og her alt og verur som vid fæberlige yngstjokken til, og i badensens øynfeltene drømte om. Her skal en saulen, og så løsner som var herra satt i paradisen og helt fire, at alt vær sara godt. Alt vær sara godt. Guds frigjør være vi til. Guds frigjør være vi okkur nødlom. Og vi er åren så vil hiane fra altaren og Vesterkirkene løsa fri i minne om Flemming Wistrup. Frigjør Guds til være vi ei om æver Herrans fri. Amen og i Jesu navn. Lat okkur bia. Gau god og himmelske fægir. Til som en løvsela påskamorgonen røste såntun opp fra henne deg. Vi sier at det er tøyk. Vi sier at det er tøyk for Flemming. Og takk for løyvi og vikendje og møtgendje vi glede og sorg. Hjelp okken er syrke og sakna, men ikke som teg og jonga vågnar. Let at den herre til møte kviljene, kristne og vågnene, her som til var ljøse og okkara øynast av bjergjeng. Hjelp okkna vinna sier at eians øyta og i vissare vågnum opprøst og evet liv. Og minna okkon til endan sa at her tusen teler det er okkara, så at vi til hjertans øynfeltene lukka som fæta trunna Jesu Krista, bia vi om og Jesu navn. Herren trøsti en øynafinne artikken som er væra og i sorg og sakne. Gorun og Mortan og Louis og Bjarne og Dine, Elen, Elisabeth, familie og viner annars. Og så vil jeg også for det erværende takka ødel hjertelige, som er imenskan hatt av at sånt hjelptrem og samkjensle, og så nå er kommet her det at fylkja Flemming til hans søgnasta kvultarsted. Etter gjerraferna så er det ødsåmål hjertelige velkommen i Erve, og Erve verer oppi til Nutja Hotel Hilton. Og vekkelig nå så løsner at det onker som ikke hattar seg ut i kyrkjegæren vi så for til at færa nian her på en av veien. Men som sagt så er det ødsåmål hjertelige velkommen. God var sikne så okkon ødel. Og vi får synsja at han nasta salmon nu,
ta nästa salmon nu aftnar dävor och till veri söjla. Gatt fram vi gøvn trest, alltid feikig bort og gå, man har fra domstol, og vi grøys okkom, og ber han komme til kistene som er går ut under sørsta